Det høres ikke så vakkert ut i lag. Ja. Skal vi løfte opp Guds navn da? Kanskje våre kropper, men det er ikke bra. Vi må dunge i bukse og stoppe. Bare gå og legge seg et hjørne, heller. Å, kjære Jesus. Kan du si det? Jeg skal stå her oppe. Å. Kan noen fortelle meg om jeg har maskara nedover? Nei, det er bare for å... Nei, jeg har ikke det. Det ser ut så veldig bra. Å, kjære Jesus. Jeg snakket i går om å være glad. Og jeg er det, altså. Det er derfor jeg gråter. Jeg er bare så utrolig... Altså, hvis du visste hvor skjønn han er. Hvor nydelig han er. Altså, det er sånn... Isn't he beautiful? Er han ikke nydelig? Han er bare så... Når du ser han... Når du bare får et lite glimt, det er liksom... Han er ikke bare et bilde på en vegg eller noe, en teori fra kristendomsundervisningen. Han er så vakker, han er så ren. Han er... Og så er det sånn... Jeg skal ikke fortelle akkurat det nå, for jeg har fortalt det før, og du som ikke har hørt det, du får finne ut på det egen hånd, holdt jeg på å si. Men jeg... Når de sang den sangen nå, så minnet de meg på et annet øyeblikk som jeg var her hvor Jesus kom inn i rommet. Som var så ekstremt, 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 så overveldende og så
mektig at du finner ikke ordet til å beskrive det. For han så vakker. Han så rein. Han så mild. Og så bestemt. Og hans kjærlighet, den ikke noe søt suppe, eller noe, men den bare så enorm, at du kjenner at, du bare, at det smelter ned alle murer, alle forsvarsverk, absolutt alt. Du bare kjenner at du blir som leire i hans hender, som hos pottemakeren, ikke sant? Hvor han bare former deg og danner deg med sine kraftige, kjærlige hender. Og det som var ødelagt, han tar det, og så gjør han det bare til et nytt kar. Vakkert å bruke hans og duge hans, og så tar han det. Og det ikke bare et kar som skal bare stå der sånn på... Han fyller det med seg selv. Og jeg har bare så... Kjære Jesus, jeg skal prøve. Jeg skal liksom undervise. Eller jeg skal... Men jeg tenker, om vi bare kan smitte hverandre med den begeistringen for Jesus. Jeg så begeistret for hvem han og med oppdager det mer og mer, jo mer du ser på han, jo mer nye ting ser du. Det hele tiden så ser du noe nytt. Sånn som i går, som jeg sa, så tenkte jeg, Gud plystrer. Tenk, jeg synes jeg ser hele ansiktet hans, hvordan det bare former seg i sånn plystret ansikt. Og jeg tenker, om vi visste alle dybdene i han og hvordan han så tror jeg vi hadde slappet litt mer av. Jeg tror ikke vi hadde stresset så fælt med å være så flinke. For han ser på oss, og han smiler. Han så at det var overmåte godt. Kjære Jesus. Takk, Jesus. Lovsang ikke bare musikk. Det ikke bare underholdning. Det ikke bare noe vi synger for å slå ihjel tida. Disse ikke et oppvarmingsband for meg, liksom. La oss bare varme opp sånn at predikanten kan... Ja. Altså, det jo den hellige ånd i musikken, i lovsangen. Og jo mer du overgir deg til teksten, selv om kanskje ikke du skjønner det, men du skjønner at det har med Jesus å gjøre, så jo mer du overgir deg, om du ikke kan synge, så kan du se på veggen, og så kan du lese, og så tenk, oi. Og så kan du bare gi deg over. Jeg tenkte litt øyeblikk her, så tenkte jeg, kjære Jesus, har du tenkt å overta fullstendig? Skal jeg ikke undervise? For det har skjedd. Det har skjedd. Og jeg tenkte tanken, og tenkte, kanskje jeg bare skal si, Bjørn, altså min Bjørn, Bjørn Jebsen, må du gå opp og fortelle om Hellige Ånd, du. Så tenker jeg, ok, ja, det går bra, jeg står på beina. Det skal være undervisning, og hvis du har med deg noe å skrive på, så det på tide du finner, fordi at vi skal innom, jeg kommer til å notere, eller notere, jeg kommer til å referere til noen skriftsteder, men hvis jeg skal vente på at du skal slå opp på alle sammen, så kan det ta tid. Så det bedre om du noterer det, hvis du har lyst til å dobbeltsjekke etterpå, så du kan gå og sette deg ned med Bibelen, og så kan du se, liksom, ja, det var det, og det var det. Det viktig at man faktisk gjør det. Har du ikke noe å skrive på, så går det sikkert an å få tak i. Eller så gjøres det opptak, og det kun av undervisningen, og det kommer ut på YouTube. Og hvis man går inn på det berømte Google, oraklet til alle for tiden, og skriver inn navnet mitt, Solfrid Jebsen, eller Solfrid Bjerke Jebsen, så kommer opp en hel masse greier. Alt ikke å anbefale. Enkelte ting jeg ser på, så tenker jeg, nei, men kjære Gud, tenker jeg, dette her jo farlig. Men, ja, ja. Ja, man skjønner at... Alt ikke å anbefale. Det som ligger der som du har talt om, er å anbefale. Ja, men vi har et før og etter, har vi ikke det? Nei. Vi har ikke delen. Nei, vi har ikke delen her. Vokser. Ja da. Det årstallet. Nei da, men uansett da, så når jeg har fått redigert det, for det jeg som redigerer, så når jeg har fått redigert det, så blir det tilgjengelig på YouTube. Det der det ligger. Jeg har ikke utstyr til opptak som ellers, så du får ta det eller la det være. Skal
det. Jeg sa jeg skulle undervise om Helligånd. Det betyr jeg skal undervise om Helligånd. Yes! Fordi at folk har en veldig merkelig oppfatning av Helligånd, og jeg selv har også hatt en veldig merkelig oppfatning av Helligånd. Og det er noe med dette her med å faktisk få de rette fakta, fordi at man har mye tanker, at en Helligånd en eller annen sånn kraft som flyr forbi, som du må fortere få tak i før han, nei, nå fløy han, oi, sånn, liksom. Og det sånn, som dua, nei, vet du, skremt, vær forsiktig. Altså, vi har sånne rare greier, hvor vi tenker på liksom den Helligånd, eller nei, den Helligånd den der som får at du alle kakler i tungen, nei, skal jeg i hvert fall ikke. Eller den Helligånd den som slår deg ned, nei, det skal jeg i hvert fall ikke ha. Og man har sånne erfaringer, eller man har hørt andre fortelle om, eller det har vært undervisning om masse forskjellig, så ja. Så jeg tenker at det er på tide at det, altså, du kjenner kanskje Helligånd godt, men uansett så tenker jeg å minne hverandre på hva som egentlig er tilfellet når det gjelder Helligånd. For dette står faktisk Gud, den Helligånd. Helligånd Gud selv. Det Guds nærvær på jorda. Det Fader, Sønn, Helligånd, den treenige, som har valgt å komme ned og være hos oss og hvile hos oss og gi oss alt vi trenger. Så det faktisk sjefen selv. Og han vil du vel ha med å gjøre? Ja, det var enda godt det. Ja. Så det Gud, den hellige ånd. Og det å, ja, nei, faktisk for en gang skyld, så jeg skriver opp, for at jeg vil gjerne ha med meg det jeg skal få sagt. Fordi at jeg kan fort bare bli så begeistret for Jesus, at jeg forsvinner bak prekestolen, så jeg må holde meg her. Og dette her med å kjenne og erfare og vandre i den hellige ånd, utrolig viktig for et kristenliv. Jesus ble drevet av ånden. Han ble faktisk drevet av ånden. Han ble drevet til med ånden ut i ørkenen. Og Jesus, han trengte Helligånd så enormt. Og når vi leser videre i apostlenes gjerninger og så videre, sånn, så leser vi, vi skal gå inn på det, men vi leser at disiplene, apostlene, de hadde møte, og sånn, Helligånd og vi har besluttet. De hadde dialog med Helligånd om veien videre. De rådførte seg med Helligånd, og en Helligånd kalles også talsmann, så han taler. Og derfor så har han noe med dette her med at hvis du forsøker å leve ditt kristenliv uten denne faktoren, så blir du veldig sliten, og du blir veldig utbrent, og du blir veldig, ja, det er vanskelig å være kristen, rett og slett. Så for å forstå Guds veier, altså den Helligånds handlinger, så trenger vi å kjenne han som en guddommelig person. Personen, Helligånd. Og vi skal slå opp, det skal vi gjøre. Vi skal ikke notere alt. Vi skal lese i Johannes evangelium. Vi må jo ha noen skriftsteder lest høyt, ellers er det ikke et ekte møte, sant? Johannes evangelium, kapittel 14. Mhm. Kapittel 14. Skal vi se. Det jo Jesus da, som underviser seg hans. Så tar vi fra vers 15. Johannes 14, fra vers 15. Så sier Jesus, dersom dere elsker meg, da holder dere fast på mine bud. Oppsa. Men så sier han, og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få. For den ser han ikke, og kjenner han ikke. Dere kjenner han, for han blir hos dere, og skal være i dere. Sannhetens ånd. Det med stor å. Vi snakker om Hellig ånd her. Jeg skal ikke etterlate dere farløse. Jeg kommer til dere. Det bare helt nydelig. Vi skal bare gå litt videre. Vi skal hoppe litt. Vi kan godt lese alt sammen, men det har vi ikke tid til. Fra vers 26.
Men talsmannen, den hellige ånd, som faderen skal sende I mitt navn, han skal lære dere alle ting, og minne dere om alt som jeg har sagt dere. Fred etterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir, gir jeg dere. Ja. La ikke deres hjerter forferdes, frykt ikke. Jeg kunne bare lest og lest og lest hele Johannes evangelium for deg egentlig, men det Jesus han sa det at Hellig ånd skulle veilede oss I dag. Og hvis vi ikke lærer Hellig ånd å kjenne og lærer å høre hans stemme, hvordan han taler, hvordan han rettleder og veileder oss, så går vi vill. Det vår åndelige GPS, om du vil. Og I dagens samfunn så det så mye rar lære. Det, sånn det bare. Og det jeg, for mitt vedkommende, etter hva jeg kan lese utifra veldig mye, så det ekstremt mye nå. Og folk løper på ditt og datt og rundt forbi. De elsker å ta seg lærere I hopetal. Skal vi dit da? Skal vi dit? Så spennende! Der det! Nå! Og det sånn tivoli-kristne som jeg kaller, altså en karusell her og en karusell der. Og omgjøre og rulle mest mulig, og boble mest mulig, og le mest mulig, og alt det her. Men det jo ikke noe forandring. Jeg elsker sånne møter. Altså, jeg har hengt I en dovegg mens jeg holdt på å le meg hjel for den hellige ånd. Altså, du vil ikke se det for deg, bare lokk øya, det ikke bra. Det ikke pent. Men jeg har opplevd ekstreme ting hvor Gud har bare... Jeg har jo ikke oppført meg normalt I det hele tatt. Men det jo ikke noe imponerende I det. Det som imponerende jo frukten I et menneskes liv. Hva fører det til når du har hatt et møte med den levende Gud? Når du reiser deg opp og går ut av lokalet, hva har du med deg fra det møtet? Jeg håper at det at Gud har berørt deg sånn at du har mer kjærlighet, mer glede, mer fred, mer lyst til å lese en bibel, mer lyst til å høre Guds ord, mer lyst til å være sammen med de hellige, altså Guds folk. Mer lyst til å dele det jeg har det gir deg, snakket jeg om I går, ikke sant? Mer lyst til. Det skal skape noe som ligner på ham du har møtt. Hellig ånd kommer ikke bare for å kile deg på ryggen og si kussi, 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 kussi. Han kommer for å gi deg den kraften du trenger for å bevege deg ut I hverdagen, for hverdager har vi flest da. Du trenger Hellig ånd, skjønner du? Jeg hadde en stund som jeg på en måte altså jeg kan ikke den jeg skal ikke synge men det er en salme hvor det går lær meg å kjenne dine veier og jeg kjente det ble en bønn I hjertet mitt jeg kunne jo tenkt resten av sangen og alt det der men akkurat den Gud lær meg å kjenne dine veier Ikke bare hva en eller annen predikant som inn for tida, eller en eller annen sånn greie som liksom, å nå det så kult å løpe opp og høre på han, nå det hender og alt det her. Men lær meg å kjenne dine veier, dine tanker, din måte. Hva det du vil for denne tida? Jeg har ikke lyst til bare følge motorbølgene. Jeg vil vite hva din vei, Gud? Hva din vei denne tida? Hva dine tanker? Hva dine tanker for hver enkelt som sitter her? Hva dine tanker for meg? Og den eneste som kan fortelle meg det Hellig ånd. Og da må jeg koble meg på han. For han skal veilede til den hele og fulle sannhet. Og sannheten vil jeg ha tak I. Jeg vil ikke ha noe som kiler på ryggen og bare sånn koselig visvas. Altså, det jo så herlig med sånne møter. Jeg elsker sånne møter. Jeg legger opp til sånne møter. Jeg synes det helt nydelig. Men jeg vil vite sannheten, jeg vil vite, dette Gud? Dette Gud? Og jeg skal ikke ta den nå, for jeg har alltid lyst til å fortelle det, men jeg hadde mitt aller første ekstremt kraftige møte med en hellig ånd og ild hadde jeg her I dette bygget. Og det var rett bakom der hvor Inge-Lise sitter, pass deg. Men I hvert fall, det var en av mine aller første sterkeste forvandlingsmøter med den levende Gud. Han fylte meg med hellig ånd og ild.
Og jeg var ikke til å snakke til, holdt jeg på å si, jeg var jo det, men jeg var i hvert fall ikke kjørbar. Men jeg kom meg nå hjem. Men uansett, det skapte en forandring som var så enorm, at den katalyserte hele tjenesten med inn I en helt annen vei. Hvor det var sånn, lær meg å kjenne dine veier. Men det jeg skal fortelle deg en ting, jeg skal fortelle. Og det det at det første som skjedde var at jeg ble redd. Ja, men du skal jo bli redd når det Gud. Du skal ikke bli redd når det Gud. Men selvfølgelig, jeg kjente jo selvfølgelig at jeg ble fylt og alt dette her. Men så ettervirkningen, fordi at jeg lå på en stol. Jeg vet ikke om det går an å ligge på en av disse stolene her. Ja, men jeg klarte ikke å få kroppen min til å fungere. Jeg var så tung. Og jeg tenkte, hva dette her? Og jeg har jo ikke vokst opp I noe kristent hjem. Jeg har vært utsatt for verden. ikke sant? Altså, jeg har prøvd forskjellige ting og tang som skaper diverse forskjellige rusfølelser. Jeg har den erfaringen, og jeg er ikke en sånn stakkars narkoman frelst av nåde. Jeg ikke det. Jeg har aldri vært det. Men jeg har vært veldig, veldig glad I å bedøve livet. Før jeg ble frelst. Og så det var at noe av disse her tingene, når jeg opplevde etterpå, så kjente jeg at det lignet litt. Og det skremte meg. Det skremte meg veldig. For kan du si, hvis ikke du skjønner hva jeg snakker, jeg kan være litt mer sånn konkret da. Altså, jeg var den som på en måte, jeg vokste opp under hjembrentapparatet, mer eller mindre, I hjembrent lukt. Så jeg var vant til karsk og alle de tingene der. Og hvis ikke du vet hva det så det kaffe og sprit og masse sukker. I hvert fall hos oss. Du blir ikke særlig bra av det. Men uansett, og så etter hvert så var det liksom andre ting. Og etter hvert så kan du si det sånn med det at du blir liksom aldri fornøyd. Så etter hvert så ble det sånn at når du havnet på fest, så gikk denne pipa rundt. Og da var det hasj. Jeg kan bare si det rett ut, det var hasj. Og da hadde jo ikke jeg dømmekraft I det hele tatt. Fordi jeg allerede hadde fått I meg alkohol, så dette kom inn, og da kom denne følelsen at du var så tung, at du kjente liksom, ingenting, altså du prøvde å løfte handen, du hadde ikke kontakt med den, og det lignet på den følelsen. Det var det som skremte meg. Det skremte meg så veldig at den hellige ånd skulle komme på en måte hvor jeg skulle kjenne igjen som en, nesten som en rus. Og jeg tenkte, dette Gud? Og jeg ble ganske skeptisk, jeg var redd. Jeg husker Id satt ved siden av meg, og jeg husker jeg sa det, at dette synes jeg skummelt. Jeg synes det veldig godt, men jeg synes det skummelt fordi det minner meg om noe fra mitt gamle liv. Det minner meg om, jeg tenkte, Gud sånn? Og jeg kjente, jeg gikk gjennom arkivet opp I hodet, ikke sant? Hva sier Bibelen? Hva sier Guds ord? Dette bibelsk? For jeg var skeptisk. For alle disse du ser og hører så mye rart, så mye rare greier, så mye merkelig. Jeg tenker, dette Gud eller det ikke? Og jeg synes det var veldig skremmende, fordi jeg var egentlig en sindig predikant på et tidspunkt. Jeg gikk ikke så mye skjørt, men jeg kunne finne på det også. I hvert fall, så det var så skremmende for meg, at noe av det første jeg gjorde når jeg kom hjem, det var å begynne å grave I Bibelen. I Bibelen. Jeg måtte vite, Gud, dette deg? Jeg kunne sikkert spørt, og sånn, en hadde sagt, ja, det Gud, og en annen, nei, det ikke Gud. Altså, jeg kunne fått 28 forskjellige meninger utifra hvor folk I livet. Men jeg gikk til skriften, og så spurte jeg, Helligånd, vis meg hva sannheten? Og så fant jeg skriftsteder for meg som en trygghet ifra gamle testamentet. Som bare banka det inn og spikra det inn, og ja, dette så bibel som du kan få det. Dette doxa kavod, dette denne her herligheten som fylte tempelet, så prestene ikke kunne stå på sine bein og gjøre tjeneste. Det den. Og ja, det hellig ånd. Det Gud selv som fyller deg på en sånn måte at du aldri mer blir den samme. Og det så mulig og så tilgjengelig for alt og alle. Det Helligånd. Så den Helligånd liksom ikke en sånn kraft som det bare liksom sånn, få tak I du av, hvor du av? Du altså, det ikke det. Det står, den Helligånd kom ned over han som en due.
Som en due, det var ikke en due, skjønner du, men han kom som en due. Helligånd beskrives andre steder også, for det går faktisk an å se. Johannes så Helligånd. Han så han. Og det står i Esekiel også, så står det, beskriv i Helligånd som en ild. Så du klarer ikke å beskrive han sånn konkret, men det står så konkret i Esekiel 8. Var det 8? Jeg tror det 8, ja. Der, i Esekiel 8 så beskriver han et møte med Helligånd som helt sånn, oi, sånn. Her var det ikke noe sørt liten due. Her det ånd og kraft. Her det så voldsom kraft at når han treffer deg, så blir du aldri mer den samme. Jeg klarer ikke å snakke om Helligånd uten å dette ut fullstendig. Han en person. Han overlegen majestet. Helligånd. Er overlegen majestet. Vi har en treenig Gud, Fader, Sønn, Helligånd, en. Vi tilber en. Han en. Og Helligånd majestet. Halleluja. Han bruker oss i samråd med sin vilje. Ikke vår. Han alltid til stede. Jesus sa, jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Tror du det var inspirert av Helligånd? Helligånd sier, jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Uansett hvor det går, så jeg med deg. Jeg i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Jeg den samme som hvilte over Jesus og i Jesus. Jeg den samme, akkurat den samme. Jeg har flyttet inn, uten noen begrensninger. Alltid til stede. Kjærlig venn. Sterk hjelper. Og det som så her, han er. Han kommer ikke til å bli. Har ikke vært. Han er. Takk, Jesus. Apostlenes gjerninger. Vi kan gå dit en tur. Kapittel 13. Jesus. Her ser vi inn i livet til de første kristne. Og i kapittel 13 og i vers 2 så står det, mens de holdt gudstjeneste og fastet, sa den hellige ånd. Kom han til ordet da på dette møtet? Det var jo helt utrolig. Da sa den hellige ånd, ta ut for meg Barnabas og Saulus til den gjerning som jeg har kalt dem til. Og så går det videre ned i vers 4, da de slik var utsendt av den hellige ånd, dro de, og så reiste de. Altså, du blir også utsendt, du blir ikke utsendt av menigheten, skjønner du, du blir utsendt av hellige ånd. Det jo helt nydelig. Men Helligånd taler, og det noe med å ta Helligånd med på råd i det du gjør. Og det sånn, ja, men kan vi snakke til Helligånd? Jeg tror ikke han blir så veldig fornærmet. Jeg tror det går bra. For han peker kun på Kristus og forherliger Kristus i absolutt alt han gjør og er. Han leder og veileder for Guds barn. En guddommelig lærer. Som daglig underviser meg og deg i de sannhetene vi trenger å kjenne til. Daglig. Daglig. Ikke bare på et herlig møte hvor det kribler litt på ryggen. Hvor du kjenner, åh, jeg ble så salig. Han gjør det daglig. Han en guddommelig lærer. Han ikke kun en innflytelse som viser oss en retning. Ja, jeg tror kanskje et eller annet sånt. Han faktisk så håndfast at om du lar han, så tar han tak i handa di, og så går han sammen med deg og leder deg gjennom. Når du går igjennom dødsskyggens dal, når du går igjennom, når du på høyden, når du i dalen, han holder deg i handa. Helligånd en kraft som leder deg gjennom alt det gode og alt det som ubehagelig. Han har ikke lovet deg at du blir som, åh, rosa skyer og alt skal være så fantastisk. Han har ikke lovet deg det, han. Men han sa at jeg skal være med deg. Jeg skal være med deg.
Jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Helligånd selveste personen, Jesus. Gud, Helligånd. Guds nærvære, Gud selv. Som da tar den handen av deg og leder deg varsomt på den veien han har bedt deg om å gå. Og som jeg sa i går, Jesus han flyttet inn og tok med seg hele flyttelasset inn. Alt sammen tok han med seg. Absolutt alt når han flyttet inn hos deg. Det betyr at den hellige ånd har flyttet inn. Det noe med å slippe han løs. Så du bærer da altså Jesu Kristi salvelse. Du bærer av hellige ånd. Tenk, ja, men altså, man snakker jo om det å bli døpt i den hellige ånd, man snakker om alt det her. Ja, men når du blir født på ny, så får du Fader, Sønn og hellige ånd på innsida. Når du tar imot Jesus, så flytter både Faderen og Sønnen og den hellige ånd inn. Det ikke sånn at Faderen og Sønnen kommer, og så etterpå så må du be, å, kom hellige ånd. Du får alle tre. Du får hele pakka. Alt sammen. Men så har det noe med dette her med at du kan jo da oppleve at den hellige ånd fyller deg igjen og igjen og igjen, sånn at du bare skruer opp volumen noe ekstremt. Og de opplevelsene, det det vi kaller åndstopp. Og så etterpå der igjen så det da å bli fylt av ånden, og det kan gjøres daglig opp til flere ganger om dagen, for at vi skal få kraft til det vi skal gjøre. Opp til flere ganger i timen. Takk, Jesus. I Nytestamentet så det jo da egentlig tekstet skrivet på gresk. Opprinnelig også litt arameisk, men den i hovedtrekk på gresk. Gamle testamentet skrivet på hebraisk. Nå skal jeg se om jeg greier å tyde hva jeg selv har rablet ned her. Fordi at navnet på Helligånd, det hvis jeg greier å uttale det, nå ikke jeg god på latin eller hva det heter for noe, men gresk, kanskje. Ja, alt gresk for meg. Pneuma at hagion. Det hadde jeg aldri klart å si på normalt vis uansett. Men det betyr egentlig den hellige, den ånd. Så egentlig så oversettelsen våres litt forenklet. Hvis du putter ut, hvis du på en måte bytter ut da, bare hellige ånd, den hellige ånd, så tar du den hellige, den ånd. Da blir det plutselig noe mer enn bare den, den der, den. Altså, det da det ånden, da det personen, da blir det altså, da får du det som en person i stedet hvis du går til selveste grunntekst med hvordan det skrivet, så ser du det ikke bare den eller det, eller noe sånn svevende. Det veldig konkret. Og han har veldig mange navn. Og her hvis du noterer, så skal du få lov å få en hev med navn. Og det bare det at det beskriver hvem han sant? Det at han heter hellig, det faktisk hellig, det betyr at det adskilt og innviet. Og ordet ånd, det pust, vind eller ånd, og som ubegrenset av tid og rom. Jeg tror ikke du aner hvem du har med å gjøre. Jeg tror ikke jeg aner det heller, egentlig. Men navnet. Han heter, altså vi kaller han da for den hellige ånd. Det hender noen ganger at jeg bare sier hellige ånd. Fordi at den blir så upersonlig. Men det står nå i min bibel, så står det den hellige ånd, så jeg må jo holde meg til den da. Men han heter også Guds ånd. Og hvis du noterer, så finner du det i 1. Korinterne 3,16. Han kalles også Herrens ånd. Jesaja 11, vers 2. Og Lukas 4,18, det Herrens ånd. Han sier, Herrens ånd over meg, for han har salvet meg, sant? Ja. Jesaja 11, vers 2, og Lukas 4,18. Gud kaller han for min ånd. Altså sin egen ånd. Han kalles for den levende Guds ånd, den høyestes kraft. Når Maria, ikke sant, kommer, hvordan skal dette gå til? Og den høyeste kraft skal komme over deg, sant?
Han kalles for Kristi ånd. Jeg har et par bibelvers til deg der hvis du har lyst til å notere det. Det Filipperne 1,19 og Romerbrevet 8,9. Og Jesu Kristi ånd, og da har du apostelgjerningene 16, vers 7. Han kalles Guds, eller skråstrekk hans sønns ånd. Skjønner du nå at det Gud vi snakker om, eller? Det hellige ånd Gud. Det han selv. Galaterne 4,6. Kalles barnekårets ånd, som gjør at du roper Abba. Abba, pappa. At du skjønner at han faren din. Han Gud, han som har skapt deg. Herlighetens ånd. Står om i 1. Peter 4,14, tror jeg skriver jeg. Han nådens og bønnens ånd. Det Hebreerne 10,28. Ånden med visdom og forstand. Efeserne 1,7. Han ånden med råd og styrke. Det disse, dette tatt rett ut av Bibelen, altså, så det det han beskriver som. Han ånden som gir kunnskap om Herren og frykt for Herren. Han kjærlighetens ånd. 2. Timoteus 1,7. Timoteus 1,7. Han livets ånd. Det ikke noe rart det blir liv og røre, vet du. Romerne 8,2. Han den hellige ånd som var lovet. Det ikke noe annen ånd. Han sannhetens ånd. Det leste vi om i Johannes 14. Og det står også i Johannes 15,26. Han talsmannen. Han den evige ånd. Han forandrer seg ikke. Han kalles også da ånden. Bare helt enkelt med stor å. Han jo visdoms- og åpenbaringens ånd. Jeg tenker, la det ikke bare være ord, men la det synke. Hvem det vi har med å gjøre? Hvem det som har flyttet inn? Hvem det vi inviterer når vi sier kom Hellige Ånd og forsterk ditt nærvær? Hvem det vi inviterer inn i møte? Hvem det vi inviterer med på råd? I forhold til hva vi skal gjøre videre, veien videre. Hvor vil du jeg skal gå? Hva vil du at denne menigheten skal stå for? Hva din vilje? Ja, vi har alltid gjort det sånn, så vi gjør det bare sånn. Nei, Hellige Ånd, hva vil du? For vi på vei inn i en tid nå, som så full av brytninger. Jeg sa tidlig i januar, så sa jeg det at det vil komme et skille. Det vil komme et skille som vil være så voldsomt at det vil gjøre skikkelig vondt. Og i det så mente jeg, da visste ikke jeg om alle disse tingene som skulle komme videre fremover. Du som følger med, du vet at det har skjedd en god del i kirkelandskapet siden den gang. At det vil skilles ut de som helt for Herren. Og de som bare går og har bare gått på møter. Det vil være et skille hvor Gud han skiller ut sin endetids her. Denne nye generasjonen ikke ungdommene. Det den som har en ungdomsgalskap og villskap og en voksens erfaring og Guds nærvær og har beina plassert i skriften. Det vil være en som har et vilt og galt ungdommelig hjerte som ikke tenker, ja, nei, men jeg kan ikke. Det den som tenker, vet du, jeg udødelig. Jeg kan bare gå. Den herren vil vokse. Og den har ingen alder. Det kan være en 12-åring, eller det kan være en 70-åring. Gud har sett et skille, og han sier, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå?
Og det skille så klart og så tydelig. Så disse månedene har du sett egentlig I forbindelse både med kirke og alt, at folk har begynt, at du vet hva, vi lei av å gå på kompromisser. Vi vil ha den levende, sanne og rene Gud. Vi vil ikke rote med noe som helst annet. Det sånn, og det skaper skiller, og det skaper brytninger, og det skaper, plutselig reiser folk seg opp. Har du hørt Jørn Strand I det siste? Kjære Gud, må be for han, altså. For han snakker sannhet. Har ikke sett by, jeg tenkte, oi, høre Gud, den kommer du virkelig I fengsel for, tenkte jeg bare, oi. Men så tenkte jeg, kjære Jesus, bare la han mer, mer, la han bare preke mer sannheten og hva skriften sier. Vi må ikke være så redde, være så politiske korrekte, at vi skal liksom, ja, nei, kan ikke støte noen her, kan ikke støte noen der, og tenke om, å nei, da blir jo fru Hansen fornærmet, og da, tenk om jeg setter meg på stolen til her berg, og altså, disse her, at, åh! Gud ser etter de som bare sier, her jeg, send meg, koste hva det koste vil. Han ute etter endetidsherren sin. Og nå kommer det. Det kommer. Og det kommer så voldsomt. Jeg ingen profet, men jeg kjenner det så I min ånd, at den profetiske salvesen så sterk på det her, at du vet du hva, han ute etter de som villig til å gå, koste hva det koste vil. Uansett hva det koster. Og nå I høst har jeg kjent at nå det et skifte. Et enda større skifte I forhold til møter, møteform og de tradisjonene vi har hatt. Og det, altså, jeg skal ikke påstå at det sånn, men jeg kjenner veldig at Gud kommer til å ta tilbake møtene sine. Han kommer til å ha møtene på sin måte. Alt for mange steder det sånn, altså nå det selvfølgelig veldig mange steder hvor Gud får lov å bare gjøre akkurat hva han vil, men alt for mange steder I kirkelandskapet så det sånn, nei, vi må ha det sånn, det må være sånn. Vi må ha orden, vi må ikke slippe noe, ingenting her. Og alt med så, og Gud han sier, vet du hva? Nå vil jeg ha tilbake menigheten min. Nå det jeg som bestemmer. Og jeg tror det at vi skal se en flom av Guds nærvær som så enormt, at folk før de kommer inn døra på lokalet, så kommer de til å kjenne Guds kraft som bare drar dem inn I nærværet. Og de som prøver å komme med både skjørt og hatt, jeg vet ikke, det kommer til å fly alle veier. Jeg takker Gud for bukser, altså. Jeg takker Gud, for jeg har dette I alle rare vinkler, og jeg veldig glad for at det finnes bukser. Kjære vene. Men det vil komme en sånn kraft av den hellige ånds nærvær som vil gjøre det så at det, alt vi har prøvd å holde fast på, det bare forsvinner. Altså det sånn, hold på hatten, nå blåser det altså. For det kommer til å være så enormt. Fordi at Gud vil ha tilbake møtene sine. Han vil ha tilbake sitt liv inn I Guds folk. Og vekkelse ikke at alle disse folka ut på gata kommer røysandes. Nei, det jo at det de som har sovet våkner. Amen. Ikke det det? Det jo oss. Vi må jo våkne, ta Gud på alvor, og komme I samtale og dialog med Helligånd. Ok, Helligånd, hva vil du denne høsten? Hva slags møte vil du ha? Hvordan vil du at dette skal se ut? Og ikke sånn der, sånn som jeg driver, jeg tenker, jeg veldig nysgjerrig da. Jeg så nysgjerrig, jeg elsker å være nysgjerrig. Jeg alltid opptatt av hva som rundt neste hjørne. Jeg elsker åpenbaringer. Og hvis ikke du vet hva en åpenbaring så det veldig enkelt. Det hvis det noe som gjemt under her, og så, wii, der det. Nå, det en åpenbaring. Helt enkelt. Det noe som har vært gjemt, og så bare, wush, og så ser du det. Nå, og jeg sånn, jeg elsker sånn. Og jeg sikker på, hadde jeg ikke vært gift med en mann som litt mer sindig enn meg, foreløpig? Jeg skjønner Gud har fått tak I, skjønner du der? Jeg sliter med å holde tritt innimellom. Men I hvert fall, så hadde jo jeg vært, har du det der eventyret Ivo Caprino? Han der lange, tynne greier som står der med sånn lodd. Ja, ja. Som med sånn lodd rundt beinet, vet du, han står der og bare, da må jeg holdes nede. Jeg føler meg liksom litt sånn at liksom jeg må ha liksom, altså mitt lodd I livet Jeg veldig velsignet at jeg faktisk må holde meg på et sted, fordi at jeg så spent på hva Gud skal gjøre. Så jeg sånn der, kan jeg dra på en konferanse der?
och eller där eller där och eller där. Och så är det och kan man säga si, har ju folk runt mig som är lika gärna, ikk sant? Ja, vi drar. Men det har ju nog med det att vi kan inte bara dra från Tivoli till Tivoli till Tivoli till Tivoli heller. Vi kan inte bara dra från upplevelse till upplevelse till upplevelse. Alltså självklart Gud älskar att vi erfarer och drar oss ut av komfortzonen och allt det här. Men det är ju nog med detta här med att när Helian säger hallo, kan du spöra mig först? Kan jag få kalendern din? Nej, nej min. Han vill ha kalendern din. Och så skriver han. Ja. Okej. Nu skall alltså ska vi se. Nu ska Lisbeth skall. Ska vi se. Ja, det stryker vi ut och så tar vi. Där. Ja. Och så ska vi möta han där. Ja, det är det. Bara överta kalendern fullständigt. Det ville varit helt nydligt. Nej, prata med Vecke igen. Han är. Kära Gud, och så varmt som där. Kära Jesus. Helion är gudomlig. Allestedes närvarande. Allvitande. Allmäktig. Evig. Jag tänker han måste ju bara få mycket mer plats. Han måste ju bara få springa ända mer plats. Han måste ju få lov till att bara belysa Jesus så enormt. Att vi alla bara faller ner I beundring över det frälsningsverket, över allt det som är alltså den helige han sätter på lyset. Då ser du det alltså och när du ser det så har du ingen undskyldning. Det är så skummelt det där alltså. Kära Jesus. Vet du inte att det är ett tempel för den helige ande? Allerede et tempel for den hellige ånd krafta som reiste Jesus opp fra de døde kjære Gud det ikke noe rart at man blir litt varm rundt døra kjære Jesus altså den krafta Jesus han bare talte ut Han bara tar till Getsemane. Och det är ju väl åh då börjar alla gråta, ikk sant? Getsemane. Det är ju helt ja. Du ska inte gråta nu. Du ska bara spola lite fram. Så när Jesus då kommer så står han där I hagen. Och så kommer då Judas, ikk sant, och förråder han med ett kyss. Och så liksom ja, och så är du den Jesus I så I det akkurat det Jesus öppnar munnen. Han bara öppnar munnen och där kommer Helligånden ut med en gång och bara det står hela gängen de bara faller bakover. Hela här, de var inte frälsta en gång. Ja, men det är bara frälsta som faller, jag är inte helt säker. Ja. För Guds kraft är så otroligt våldsam, slå över henne hela henne bara. Kan du se det för dig? Och med hjälmen på allt vars så bara vad oj vad sker här? Och vi tänker nej, vi måste vara så pen och pyntliga för att det är väldigt Guds ånd och allt det där. Men alltså Guds ånd bara smäller över henne så allt går alla vägar. Den kraften. I det Jesus bara öppna mun så bara faller alla samman till backen och så ska det liksom samlas ner för vi ska ju fånga den här mannen och kära gud så vad gör vi nu okej detta här kom igen gutte vi tar den Det var nog inte så enkelt Så Jesus måste ju bara hålla tillbaka eller så hade de inte fått tag I vet du Hade inte varit snack om hade klart att få tag I det helt att hade ju inte fått satt den fast på korset på något som helst vis hvis inte Jesus var det frivillig För han sa ingen tar mitt liv Jag ger det. De hade aldrig I världen om de hade klart att få flytta han en centimeter. Hvis inte han tillåt det. Det var så mycket kraft I det Jesus öppnade mun att det bara blåste alla av banan. Och jag tänker, tänk på hur mycket kraft det är när vi öppnar mun. Kära Jesus. Alltså jag borde aldrig varit lärare så jag kan aldrig bli det tror jag. Jag blir så inspirerad, jag blir så Jag blir så gira. Är det lov att bruka ett sånt ord? Jag har mycket ungdomar runt mig, de är sån gira. Och så allt är sån chill. Inte sant Johannes? Allt är bara chill. Ja, chill oss. Ja. Klart ska chill betyder.
Nej, alltså det är ett annat ord för kult. Ja. Bara nu heter det chill. Ja. Och det är så artigt det där språket de har för att det beskriver ting så otroligt artigt. När du har liksom söta, pena jenter med långt hår. Alltså chill ass. Vad är det där? Men alltså jag syns det är jättehärligt. Alltså jag älskar att vara som ungdomar då. Men det har ju med att jag har det med hus. Det är ju det som är saken. Jag fick lov att låna Johannes här. Har du lust att låna Johannes så? Oj, det är kraftpacke. Han är härlig att ha i huset oss. Skicklig. Nej, nu har jag rotat mig veck igen. Ska vi se. Jesus sa. Det sa jag igår och jag gentar idag. Han sa faktiskt något väldigt speciellt här och det är det också som minner mig på så som i begynnelsen av mötet här som jag kände bara på den här otroligt tacknämligheten jag blev minnad på när han kom in i rummet. Och det han sa, en av de största och viktigaste setningarna han sa i det han kom in i rummet här så när han snudde sig runt med all sin härlighet och sin kraft så såg han mig mitt in i ögonen och så sa han tro mig. Inte tro på mig. Tro mig. Tro mig. Bibeln säger att du ska få kraft i det den helige ande kommer över dig. Bibeln säger det så klart och tydligt. Och Herren säger, tro mig. Det är tillgängligt för absolut, absolut, absolut alla. Och det är... Och det är inte en engångsupplevelse. Ja, jag hade min våldsamma upplevelse här. Och jag allt blev snudd på huvudet och jag kom hem och allt var bara virvar. Men du vet där jag reser efter där igen och jag kan inte leva på den episoden jag hade den gång då. Jag kan inte sitta och mimra i syden med lite borsliga sanger och ett eller annat grejer. Sitta och vila på mina laurbär. Tänker jag husker den gången 22 mars i 2014. Jag var sån. Ja, jag husker, åh, det var så mäktigt. Åh, Gud mötte mig så väldigt. Ja. Kan inte leva på gårdagens mamma. Du måste alltid vara sulten på mer. Alltid sulten på mer. Jag läser en bok nu. Jag tänkte kanske om det var något jag hade med mig tillfälle var något Jesus ville jag skulle visa, men den har jag igen, så den kan du långsamt lura på. Om starka gudsmän och kvinnor som blev utrustade till att beröra hela samhället, hela världen. Till att beröra och de var otroligt goda. De gjorde barnarbete, de gjorde mission, de gjorde de matade alltså fattiga, de gjorde alltså alla de här fantastiska, flotta, starka tingen som du blir så imponerad av. Men allikevel så hade de så manglade de något. Det var att bli utrustad med kraft från det höga. Och så fortelles disse historierna om hvordan de blev gjort uppmärksam på det att det, det var en sult, en hunger i dem som inte ville ge sig. De kunde säkert ha tryckt det ner och sagt ja nej, men vet du Gud alltså jag är flink, jag gör allt jag ska, jag är sån. Men de gjorde inte det. De lot denna sulten bara växa i sig och denna längsen bara växa. Och de bar det i bön inför Gud. De visste nästan inte vad de bad om, men de bar det i bön. Herre, ge mig denna kraften. Ge mig denna kraften. Jag måste ha denna kraften för jag klarar det inte själv. Jag är så sliten, jag klarar det inte själv. Jag måste ha denna kraften ifrån det höje. Och den gången så brukte det ganska lång tid då. För det handlade nog om att be sig igenom. Jag tror kanske vi har glömt det. Och faktiskt att be igenom. Vi ger oss allt för fort. Men de hade en sån sult och en sån längsel efter att erfara Gud som den levande, sanna Gud som svarar med ill, som svarar med tegn under, som svarar med det han verkligen är, och det är en så enorm kraft. Och de hade denna sulten, så de ba och de ba och de ba, och så fick de en upplevelse som vi läser om flera år efterpå. Jag snackar om alltså typ alltså detta här var ju Wesley, hvis du vet om det är, D.L. Moody, Finney, dessa människorna som är på en måte våra på en måte vår arv, vår historia som ligger nedover.
hvordan de hadde den her enorme, og hvordan de hadde det ekstreme behovet for å ha et møte med en levende Gud. Å bli fylt med Guds nærvær. Med å bli fylt med han som Og så fikk de sitt møte. Og det som skjer at jeg leser til min store forundring. De prekte ikke noe annerledes. De hadde de samme prekene. De gjorde akkurat det samme. Men fra at to ble frelst, så var det tusener. Fra at en ble helbredet, så var det hundrevis. Det var den her kraften fra det høye. Og det tenker jeg at Gud ønsker at vi igjen skal sulte etter å ha. Ikke bare predikantene. Alt Guds folk. Det skal ikke være noen mellommann mellom deg og Kristus. Jeg ikke noen mellommann eller kvinne da. Du skal være ekstra. Jeg ikke noe, du trenger ikke noen mellommann. Du kan få det direkte, for himmelen åpen. Den åpnet allerede. Himmelen åpen, og Jesus banet veien like inn i helligdommen. Hvor du kan få lov å komme og motta det du trenger for liv og tjeneste. Og Bibelen så klar og tydelig på det. Jeg kunne ha lagt fra første Mosebok, og helt ut i åpenbaringsboken, så kunne jeg ha vist deg Helligånd overalt. Disiplene fikk ikke lov å gå enda. De hadde gått 3 år på bibelskole hos Jesus. Så fikk de ikke lov å gå ut og gjøre noe som helst, før de var blitt ikledd kraftig fra det høye. Så tror vi at vi kan gå uten. Dette må undervises. Dette må læres. Dette må gis videre. Dette må fostres. Det finnes så mange ungdommer i dag som ikke fylt med den hellige ånd. Jeg skjønner ikke hvordan de... Og så tenker vi, hvor blir de av? La de få smake og kjenne Guds kraft. Jeg skal slutte egentlig, men jeg skal bare fortelle akkurat... Jeg har jo den store gleden at jeg får lov til å preke på ungdomsmøtet i menigheten hos oss. Og det en herlig flokk der. Og det kommer stadig folk til. Og så kom det en ung gutt der, og han altså så herlig. Men han var litt sånn skeptisk da. Og det synes jeg bra at jeg litt skeptisk. Jeg skal være litt skeptisk. Men han kom og var litt skeptisk, og jeg underviste og prekte, og jeg vet ikke hva jeg sa nå, i hvert fall en hel hemme greier oppå der. Det var sikkert bra, for det var mange som kom til forbønn. Og så kommer han, og så stiller han seg liksom, borta, noen sånne greier, og så trapp ned der, og diverse sånn. Og jeg tenker, ja, du vet vel ikke helt hvor du står igjen. Han står med hendene i lomma, sånn, litt sånn. Og så kommer jeg bort til henne og sier, ja, hva er det du vil da? Nei, ja, du snakket om å kunne få smake Gud og sånn da. Smak og kjenne at Herren god, så jeg tenkte, går det an å oppleve den liksom? Ja, vil du? Ja, så jeg tror det lurt om du tar henne ut av lomma. Ikke det at det noe syndig med det, men jeg visste hva som kom til å skje. Og det ikke noe morsomt å gå over henne med henne i lomma, det skal jeg bare fortelle deg. Så han tok forsiktig hendene ut av lomma da. Hadde dem ned langs siden. Hadde aldri hatt noe, aldri møtt Jesus, ikke noe som helst. Og så tenkte jeg at han må få lov bare å få smake. Og hvis Jesus overbeviser ham, så det i orden. Så da var det et menneske til som stod, så tenkte jeg at, å kjære venner, dette er ned trappa, så har jeg et problem. Men ja, Jesus, du får bare ta det. Og så spurte jeg om det var greit at jeg la hendene på ham. Og det, ja, det var greit, så jeg la hendene oppe her. Og så bare ba jeg Jesus, presenter deg selv. Ja. Og så ser jeg han blir liksom sånn. Og så forsvinner han. Og så blir han liggende, men han slår seg ikke, han blir liggende. Men du ser han har sånn fred i ansiktet. Han så rolig, og han kanskje 17 eller noe sånt. Så rolig, og du ser bare at han blir berørt av Gud. Og etter en stund så åpner han øya, og så ser han seg rundt, og sånn, så gikk jeg bort og sier, går det bra? Ja. Du skjønte hva som skjedde nå? Ja. Ja, hva var det? Ja, det var Gud. Ja, vil du ta imot Jesus nå? Ja. Yes. Og han ivrig, Johannes har møtt den, Han en ivrig kar som en del av ungdomsgjengen. Det har det i deg.
begynne å be for folk at de skal få den hellige ånd. Begynne å be om at du selv skal få lov å bli utrustet mer med han. For vi har fått salvelsen til å gi videre det vi selv har fått. Det ikke bare for at du og jeg skal rulle rundt her og ha det koselig, og det herlig å være her og bli utrustet. Men det for at vi skal gå ut i hverdagen, der hvor vi forvandlet. Livet til denne gutten ble helt forvandlet. Livet mitt har blitt helt forvandlet, livet ditt har blitt. Alle disse møtene med en levende Gud. Tenk over hvem han egentlig Han ikke bare litt av sånn pingledue som du skremmer. Han lar seg ikke skremme i det helt tatt. Det han som føder på ny. Det han som sørger for frelse. I Jesu navn. Til Guds ære. Så det noe rart i enn jeg begeistret. Jeg så frelst at jeg glad. Vi trenger faktisk å vise oss selv i speilen. At vi frelst. Kanskje vi blir overbevist. Og så må vi la den hellige ånd få lov til å overta. Ledelsen, menigheten, privatlivet på alle måter. Lær deg å høre hans stemme. Lær deg å høre stemmen til den hellige ånd. Øv deg opp. Be han om å hjelpe deg til å lære, så du kan høre hva ånden sier til menigheten. Den som har øret, han hører. Og jeg regner med du har minst ett som virker. Yes. Ellers så vet jeg det at jeg har hørt at folk har faktisk fått tegnspråk som gave. Den for tunge tal. Stilig. Ok, folkens. Opp og stå. Jeg har ikke tenkt liksom at vi skal ha noe svært ettermøte og diverse sånne forskjellige ting å ta. Jeg skal bare gjøre deg opps på det, at hvis du havner på gulvet, så bør du komme deg opp igjen før 3, for det mat. Ja, det det også. Altså, hvis du da, hvis du klarer å krabbe ned trappa, så det kaffe der nede. Ja, da. Det folk her som alltid, de i ledelsen, så de bare ordner og sånn, så når du liksom klar, så står kaka der og bare. Har du gitt livet ditt til Jesus 100%? Hvis ikke, så dette timen. Dette dagen, dette her muligheten. I dag frelsens dag. Det å gi livet sitt totalt over i hans hender. Og bare si, Jesus, bare overta. Jeg vil ha deg som den som leder, den som styrer. Du får bare ta rattet. Jeg gir opp alle rettigheter. Nå det din tur. Dette skiller jeg snakket om. Det på tide å overgi seg totalt i Jesu hender. Men det betyr også å overlate seg inn i Helligånds hender. Du villig til å slippe taket og bare overlate deg totalt i den Helligånds hender? Da må du av frykt. Du må kaste fra deg stolthet. Og du må la han få lov å bare overta fullstendig, akkurat så som Jesus har overtatt. Fader, Sønn og Hellige Ånd. Velg å legge livet ditt i den Hellige Ånds hender. Så vil han bære og lede deg fremover på en helt spesiell måte. For den tida som kommer fremover nå vil ikke være enkel. Den vil ikke være lett. Det vil være stor fryd og stor glede, men det vil være en veldig tøff tid fremover. Og da må du vite hvilken side du står på, og hvem som holder deg i hånda. Amen. Så nå ber vi sammen, og så henvender vi oss til han, talsmannen, Jesu navn. Og så det så at alltid i disse møtene så det mulighet for forbønn, men vi må ikke, det ikke noe sånn regel. Så hvis du har behov for forbønn, så må du bare gi respons på det og lyde den hellige ånd på det. Hvis du kjenner at du har lyst til å bli bedt for, så får du forbønn. Vi skal ha masse forbønn i kveld, men hvorfor vente?
Så bare så du vet det, at vi avslutter ikke sånn helt, men på en måte så avslutter vi etterbønn her, og da bare går vi over I det at du kan få forbønn hvis du vil ha, og så, ja. Himmelske Jesus, Herre Jesus, Fader, Sønn, Hellige Ånd, allesteds nærværende. Herre, jeg ber om at vi må bli ikledd kraft ifra det høye. Jeg ber Herre om at du må sette volumet fra cirka 2-3 opp til 25, Herre. Herre, bare øk på og øk på og øk på. La din ånd falle. Fyll dette rommet med ditt nærvær, så som da disiplene ba på øvre salen. Bare la hele rommet fylles og fyll hver eneste en som her inne. Herre, overta. Bare overta. Overta. Herre, jeg ber om at du skal bare at du skal legge ned en sånn tørst og en sånn sult I hver eneste en som gjør at vi ikke villige til å gjøre noe annet før vi får tak I det som du har jeg ber Herre om at denne sulten skal være så altoppslukende at vi ikke husker at vi har Facebook og iPad og TV eller noe hvis vi vil bare ha deg, Jesus et hellig liv Et rent liv. Takk, Herre, for alle disse duppedingsene vi kan bruke. Men Herre, vi vil ha deg. Vi vil ha deg. Mer av deg, Herre. Så mye som det overhovedet mulig å dytte inn I denne kroppen, I hvert fall. Strekk oss. Strekk oss. Kom, Hellige Ånd. Enda sterkere. Takk Herre at vi kan få lov å smake her og nå. Akkurat der hvor vi akkurat der hvor vi står. Der hvor du står, bare våg og inviter Hellige Ånd til å gjøre akkurat hva han vil. Vi deg fullstendig. Da forsvinner all frykt. Fullkomne kjærlighet driver frykten ut. Skjønn her, Sakaria. Kom, Helia. Kom, Helia. Kommer akkurat på noe som jeg nettopp leste. Bare henvend deg til Jesus og hør etter hvis du vil det, hva jeg sier. Han jeg leser om nå, det ikke viktig hvem det men han hadde hatt en drøm og en bønn om at Gud skulle berøre hjertet hans og tenne ham I brann I 4 måneder. Så var han ute og gikk på gata. Det var hektisk, han var på vei til et annet sted. Så kjente han at Gud begynte å berøre ham. Og I stedet for å løpe videre I det han skulle, så tok han tak I den lille at Gud begynte å røre ved ham. Han valgte å gå til sies, gå til en venns hus, stenge seg inne på et rom og være sammen med Jesus. Så fikk han et møte som forandret hele livet hans. Jeg tenker hvis du kjenner at han rører ved deg akkurat nå, så ikke bare gå. Men grip tak I det og la han få lov til å bare skru på kranen her og nå. Ikke si vi kan ta det senere. Det ikke sikkert det blir noe senere. Kom her. Kom Jesus. Kom Elian. Mm.
Jeg vil bare minne om hvordan min reise startet. I det jeg søkte mer av Jesus. Og så tenkte jeg på at det hellige ånd, han bor i oss, han bor i meg, han bor i dere, han bor i oss hver enkelt. Og når han bor i oss, så er det en ting som sikkert, han kjenner oss. Veldig godt. Og jeg stod ikke bakerst i salen her og fikk den her radikale på den måten som hos Solfrid fikk. Men det kom. Men min reise startet, og jeg tenkte etter så vet jeg hva tid. Jeg var på et lite møte i Harstad. Jeg gikk frem til første benk, bøyde kne, fikk forbønn. Jeg søkte mer. Det skjedde ikke akkurat noe, men på en måte så kom det sigende. Plutselig så var det mer og mer. Så ikke resten. Men en beslutning om at jeg vil ha mer. Så er han, jeg vet ikke om det er rett å si det, men han er en gentleman, han vet. Han kjenner det. Han vet nøyaktig. Kom på å se hva du tåler og ikke tåler. Altså han vet nøyaktig hvordan det er best for deg å bli møtt og få nye opplevelser. Og i dag så tenkte jeg på han som vi hørte om i går. Han som fikk. Han sprang rundt og vittnet om Jesus. Han klarte ikke å holde det stilt. Han som tok imot som satt der i tiggeren. Han gjemte seg ikke, men han sprang rundt og viste seg frem. Og det blir det også. Sofie, du kan ikke la være å reise. Vi kan ikke la være å fære til Ballangen når vi har opplevd. Eller søke Guds folk. Søke sammen. For det er det som gir oss styrke, som hun sier når det ikke er lett, like lett. Men bare bestem det, for at jeg vet ikke hvordan det blir, men jeg vil ha mer. Jeg hadde gått med Jesus i over 30 år, før det plutselig havnet ut i det, selv om jeg hadde lengtet lenge, men bare lengtet, altså det svaret kommer. Svaret er nå, for noen av oss, for noen av dere som er her. Men vi må likevel søke på nytt igjen. Søkte du i fjor, søkte du for 14 dager siden, søk på nytt. Jeg tror ikke Sofie blir ferdig med å søke. Anne-Irene og Linda, vi blir ikke ferdige. Ingen av oss. Vi må søke Guds nærhet, søke Jesus. For det er det som gir oss styrke i hverdagen. Fellesskap med den levende Gud. Manifestert via den hellige ånd som er han. Takk deg, Jesus. For ditt nærvær. Takk deg for du er her. Takk deg for det at du vil styrke oss til å kunne gå ut i hverdagen. Men du vil at vi skal gi en svar på at vi vil ha deg. Alle som søkte deg. Helion, kom. Helion, kom. Berør. Som bare du kan.